Okay. Müssen zoomen. Ey, mein Telefon noch hier. So. Harald Drohnenmann, der ich höre. CC3 Rebo mit PPM. Nein, ich fahre mit Uplink-Modem. Sehr. So, da haben wir Antennen. Ja, so. Der Bahn 433 MHz Verbindung. Two-Ways-Link. Support. Den her. Den fikk jeg i posten i dag. Hadde egentlig gitt opp. Trodde ikke jeg fikk den, for jeg venta i faen 2 måneder på den. Sånn. Så den går inn her, og så har du Her har du Altså, hvis du ser her, så er det en USB-kobling direkte til den der. Så da får du jo opp liksom hele greien her. Så her har du den menyen her, så kjenner du til. Det er nå jeg kobler til dronen trådløst. Men så fins det en modus til, så du kan koble PPM til terrenisen. Så kjører du PPM-signal via den andre radioen, eller den her, da. For du har en port her på sida, så har du 2 innganger, da. Så du kan koble to faktisk devices. Eller du kobler bare terrenisen til den, da, sånn som jeg har forstått det. Og så styrer du den via 400 mega, så du får jo mye mer rekkevidde på det enn 2,4 gigas, ikke sant? Så det er ganske sprøtt. Pluss så har du jo alt det her i tillegg, da. Men jeg har ikke testa den modusen ennå. Så jau, det blir bra, det.